Den verdenskjente rapperen Rakim Meyers, bedre kjent som A$AP Rocky, er mistenkt for grov mishandling etter en hendelse i Stockholm. Det melder svenske Aftonbladet. Denne videoen som er tatt i Stockholm søndag kveld, viser rapperen som går løs på en annen mann på gata. Man kan se at Meyers tar tak i mannen før han drar han ned i bakken. Forløpet til videoen er ikke kjent, men selv har rapperen publisert denne videoen på Instagram, hvor han legger frem sin side av saken. Slår sikkerhetsvakta i ansiktet med hodetelefoner, så følger han etter oss. Det har rapperen skrevet under videoen han har publisert. Det hele skjedde søndag kveld midt i Stockholm. Rapperen er i den svenske hovedstaden i forbindelse med en konsert han etter planen skal opptre på tirsdag kveld. Arrangøren av konserten forsikrer publikum om at artisten ikke kommer til å avlyse konserten. Han kommer til å stå på scenen i kveld. Han er i Sverige, og alt skal gå som planlagt. Det sa presseansvarlig Suleka Drar til Nyhetsbladet tirsdag. Hvilke konsekvenser dette eventuelt får for rapperen og de andre som vises i videoen, er ikke kjent.